Tusen takk, og tusen takk til Kristin og Civita for å arrangere dette møtet om min nye bok om skolepolitikk. Nei, det skal vi ikke. Vi skal snakke om norsk skole og hvordan norsk skole skal bli bedre. Og det gleder meg stort, fordi det er Norges viktigste tema. Det er ingenting i det norske samfunnet som er viktigere enn at vi har en skole som møter alle barn på en god måte, gir disse barna kunnskap og kompetanse til å trives, til å lære og til å gå inn i voksenlivet med de kunnskapene som trengs. Nesten alle andre samfunnsspørsmål henger sammen med dette. Fattigdom, næringsutvikling, inkludering, likestilling, demokrati. Nesten hva du kan tenke på av politiske mål er nært knyttet til om vi klarer å skape en god, inkluderende skole som møter alle. Og jeg synes jo at den norske skolen er kanskje det mest fantastiske byggverket i hele det norske samfunnet. Tenk hvilken fantastisk dag første skoledag er. Hvor 62.500 unger for 14 dager siden kom til norske skolegårder, spent, utålmodig, nysgjerrig, gruer seg litt. Vi husker første skoledag alle sammen. Og ser frem til denne lange reisen frem mot voksenlivet. Ideen bak den norske skolen er at vi skal møte alle disse 62.500 barna som individer, hjelpe dem på veien, gi dem kunnskap, muligheten til å lykkes. Veldig mange land har det utrolig annerledes. Der er alt dette bestemt av lommeboka tidlig når du blir født, hvilken familie du bor i, hvor du er vokst opp. Realiteten er likevel at i Norge så er det store forskjeller på hvem som lykkes. En av fire av disse ungene som begynte på skolen for 14 dager siden, kommer til å slutte før de har fullført videregående opplæring, hvis tallene er de samme som det har vært de siste 20 årene. 15 000 barn i hvert kull slutter før de har nådd et fagbrev eller en studiekompetanse. Det er utrolig mange mennesker som da møter voksenlivet med mye dårligere sjanse til å få jobb. 30 ganger så stor sjanse for å bli ufør, 15 ganger så stor sjanse for å bli sosialhjelpsmottaker, og en mye lavere deltakelse i arbeidslivet. Jeg spurte i boka mi da jeg reiste ut på skolen og brukte et år på å være i barneskolen i Trondheim, besøkte jeg med jevne mellomrom. Hvor skjer dette frafallet? For min tese var at vi har lett etter frafallet på feil sted. Vi har lett i videregående opplæring og trodde at det var der frafallet skjedde, for det er jo der frafallet skjer. Men sannheten er at det skjer veldig mye før. Det skjer ikke engang i ungdomsskolen, det skjer knapt nok i barneskolen, det skjer kanskje allerede fra barnehagen. Jeg spurte på Nardo, når kan du ikke se hvem som kommer til å få trøbbel i videregående? Så sier rektoren, nei, noen gang kan det skje det allerede på innskrivinga. Vi ser det på de sosiale bakgrunnene, vi ser det på utfordringer eleven har. Vi ser det veldig, veldig tidlig. Og da er mitt første svar til hvordan vi skal rette opp dette frafallet, å sette inn en tidlig innsats, snu disse pyramidene med spesialundervisning og ekstra ressurser. I dag har 3-4% av ungene tidlig i barneskolen ekstra hjelp. På enkelte ungdomsskoler og enkelte kommuner er det opp til 20% som er på spesialundervisning. Da er det for sent. Da har man gått 6, 7, 8, 9 år uten mestring, uten læring, uten selvtillit om en enorm avstand til skolen. Vi foreslår at vi skal innføre en lese-skrive-regnegaranti, hvor alle unger innen utgangen av andre skal opp på et nivå, gjerne bruke kartleggingsprøvene, ingen skal være på det laveste trinnet, koste hva det koste vil. Sett inn 1-til-1-undervisning, om det er lørdagsundervisning, om du bruker SFO-tida, spesialpedagoger, hva som helst, det vil være en investering som avkaster seg. Mari Rege, professor ved Universitetet i Stavanger, hun sier at det er en rentes-rentes avkastning på å investere i unger tidlig. Fordi at da lærer de jo det de skal i første, da lærer de også det de skal i andre, de lærer det de skal i tredje, og så videre, og så videre. Dette er jo helt innlysende, men bare for 10 år siden så snakket vi knapt i det politiske miljøet om tidlig innsats. I kunnskapsløftet da vi innførte det, var det nesten ikke nevnt. Så dette er et eksempel på at vi tenker nytt. Det andre er at vi trenger tydeligere kompetansemål i skolen. I dag, det er sikkert mange skolenerder her, men for dem som ikke er det, så har jo skolen kompetansemål i dag bare for 2., 4., 7. og 10. Og de er ganske overordnet, og tanken var at lærerne skulle lage lokale læreplaner. Dette har vært feil. Det har kostet utrolig med arbeid, byråkrati, ekstra ressurser ut på skolene å lage disse lokale læreplanene. Det har gitt større forskjeller, viser forskninger og evalueringer, og det blir for utydelig for lærerne. De trenger tydelige læringsmål på hvert trinn. Allerede fra første må det være tydelig hva elevene forventes å nå av kompetanse, særlig i disse grunnleggende ferdighetene, lesing, skriving, regning,
andre, tredje, fjerde, og så skal lærerne ha full frihet til å bruke de metodene, læringsstrategiene, undervisningsstrategiene som de mener er riktigst. Ludvigsen-utvalget inviterer oss nå til å skrive nye læreplaner. En enormt viktig diskusjon som dere bør sette dere inn i. Den går helt under radaren på det offentlige. Ludvigsen-utvalget har for eksempel foreslått at regning skal ut som grunnleggende ferdighet. Folk har ikke fått det med seg. Utrolig viktige diskusjoner. Dere bør lese de to rapportene, eller et glimrende sammendrag i en nylig utkommet bok. Det tredje vi må gjøre er å kutte byråkratiet. Og her er det jo skjønt politisk enighet om å redusere den tida lærerne bruker på rapporter, skjema, dokumentasjon og så videre. Men vi får det ikke til. Lærerne sier i rapport etter rapport at denne byrden fortsatt er for stor. Og grunnen til det er jo at alle disse tingene kommer jo fra et godt sted. Ta et eksempel. Elevens rettigheter til å klage på karakteren. Det krever at man har god dokumentasjon på hva man har gjort i timen og hvordan karakteren er satt. Så hvis vi skal redusere det byråkratiet, så må vi også renonsere litt på den rettslignende rettigheten til å klage. Altså, du får ikke muligheten til å redusere på disse byråkratiske tingene uten at du samtidig gir større tillit til læreren, frihet og tillit til å gjøre den jobben som pedagogen, lærer, er satt til å gjøre. Da kan vi frigjøre, jeg tror, flere timer i uka. Læreren har jo 43 timers arbeidsuke gjennom skoleåret. I småtrinnet så er det kanskje 20 klokketimer som brukes sammen med eleven. Jeg utfordrer i boka om vi kan se på tida og se om vi kan finne mer møteplass mellom lærer og elev, for det er jo der læringen skjer. Og jeg tror ingen lærere ble lærer for å sitte og skrive dokumentasjonsrapporter på hvilken undervisning som var gjennomført, eller hvordan karakteren var satt, eller hvilke resultater som er oppnådd. Mange av disse testene og rapportene er nødvendige for at vi skal kunne stille klare mål og krav til skolen. Men når politikere tror at vi må lage tester for å hjelpe læreren til å fortelle hvilke elever som sliter, så er det bare tull. Læreren vet hvilke elever som sliter i klassen. Det læreren trenger er tid til å hjelpe den enkelte elev. Og da kommer vi til punkt 4, nemlig nok lærere. Virke lærertetthet er det store spørsmålet, og jeg har gått gjennom et lass av internasjonal forskning og norsk på dette med lærertetthet. Vel, lærertetthet virker jo åpenbart på et eller annet plan. Det er mer læring i et klasserom med én lærer enn med null lærere. Det tror jeg er ganske sikkert vi kan slå fast. Men så er spørsmålet, blir det mer læring at vi har 15 elever per lærer, som det normkravet som både KrF og SV nå har lansert, og som antagelig ligger rundt landskapet hvor Arbeiderpartiet vil lande også i første til fjerde, enn at vi har 17-18. Vel, lærerne sier veldig tydelig at det er det de trenger. Elevene sier at det er det de trenger. Mer tid med den enkelte lærer. Foreldrene setter dette høyest på sin liste. Mindre klassestørrelse, mer tid til hver enkelt. Det forskningen i hvert fall viser, er at hvis økt lærertetthet og redusert klassestørrelse brukes til andre undervisningsmetoder, da blir det også bedre læring. Veldig mye av den forskningen som beviser at lærertetthet ikke virker, er fordi at du har akkurat samme undervisningsform. Om dere var 200 flere, og jeg stod her og snakket, så ville jo læringsutbyttet vært nøyaktig det samme. Men hvis vi var 4, og vi kunne sette oss ned her og ha en ordentlig diskusjon om hvordan en god skole skapes, så tror jeg vi skulle ha fått utrolig mye læring ut av det. Så du må se hvordan denne forskningen er formet, og hva som skal til. Flere lærere gir bedre tid til hver elev, gir læreren mulighet til å se hvor eleven står i skoleløpet, sette mål og veiledning, krav, forventninger, som er akkurat tilpasset den læringen eleven skal ha. Det gir resultater. Men det må kombineres med gode undervisningsmetoder. Og en ting som har slått meg i dette arbeidet, det er at rundt omkring i Norge så underviser samme fag mot samme læringsmål på samme trinn i mange tusen klasserom. Vi har 2500 barneskoler i Norge. Flere paralleller på hvert trinn. Kanskje det er 4000 grupper som akkurat i dag undervises i matte på tredje trinn. Men det foregår nesten ingen utveksling av erfaring mellom disse lærerne. 4000 som jobber i det samme selskapet, det norske skole, og som ikke systematisert ser hva virker ikke, hva kan jeg lære av deg, hva har du gjort, hvilken quiz har du laget, hvilke powerpointer har du, hvilke læringsopplegg har du. Hvis et privat selskap drev på den måten, hadde 4000 avdelinger og ingen lært av hverandre, hadde vært konkurs i løpet av 14 dager. Tenk om DNB sine filialer ikke skulle lære av hverandre, ikke utvikle IKT-system sammen, ikke utvikle kundeopplegg sammen, ikke gjøre ting sammen. Selvfølgelig må læreren i det enkelte klasserommet være den suverene sjefen, men bruk det som andre har vist virke, lær av hverandre. Til slutt, to ting. Vi må ha en bedre lærerutdanning. 50% av det første kullet i grunnlærerutdanningen, den nye grunnskolelærerutdanningen nå, har ikke fullført på normert tid. Strykprosenten er for høy, intensiteten er for lav,
praksis er for lite. Man er nødt til å utdanne framtidige lærere på en enda bedre måte. Vi skal gi videreutdanning, etterutdanning, men vi må også ha en god startutdanning for lærerne. Og helt til slutt, vi trenger utålmodige skoleeiere som stiller klare forventninger til skolene sine, til rektorene sine. Er på, spør, ser du den enkelte elev, følger du dem opp, slipper du dem, eller holder du i dem? Det tror jeg også er veldig medvirkende til det målet som vi deler, nemlig at alle barn skal lykkes i skolen. Takk for oppmerksomheten. Ja, da Trond Giske prøvde så vidt å reklamere for sin bok. Den selges ved utgangen også. Som dere kan kjøpe etterpå. Vær så god, Torbjørn. Tusen takk. La meg... Den på? Ja. La meg bare først nevne at Trond Giske har gitt ut en bok. Sånn at alle er klare over det. Jeg tenkte... Det som er fint med disse møtene er at det gir en sjanse til å snakke ganske lenge. Veldig uvant nå i en valgkamp å snakke mer enn 30 sekunder. Og det gir en sjanse til å snakke litt om de lange linjene i skolepolitikken. Så jeg har lyst til å snakke bitte litt om hvorfor vi har den diagnosen av norsk skole som vi har nå. Og så ende opp med hva som er løsningene på det. En veldig kort sånn gjennomgang, og dette blir veldig forenklet, men hva er det som er bra i norsk skole? Og hva er det som ikke fungerer bra nok i norsk skole? For å ta det som er bra først, så er det bra at vi har tilgang for alle. Det er en viktig verdi, det er ikke en selvfølge, det er en selvfølge i Norge, men det er viktig og bra. Det er også bra at vi har engasjement i skolen. Det er engasjement for skolen, det er engasjement i skolen, det er engasjement blant foreldre, blant lærere, skoleledelse i den offentlige debatten. Det er jo, altså skolepolitikk er jo... Det er som fotballlandslag, altså alle har en mening om norsk skole. Det kan av og til være litt frustrerende, tror jeg, for de som jobber i skolen. Men allikevel så er det sånn, det er en ressurs, det er kjempeviktig å ta vare på. Tredje tingen som er veldig bra i norsk skole, det er at norsk skole er etter alle solmerker gode på, la oss kalle det, medborgerskap. Altså skolen har alltid hatt og kommer alltid til å ha et dobbelt oppdrag. Det handler om utdannelse og det handler om dannelse. Og medborgerskap, altså det at man også skal få formidlet noen grunnleggende verdier som det norske samfunnet bygger på, og som man selv må ta med seg hvis man skal bli en god medborger, er den norske skolen etter alle solmerker god på. Og jeg skal innrømme at noen ganger på min banehalvdel av politikken så har det vært en tendens til å kimse litt av det. Tenke at dette er sånn myke, softe ting, og at skolen bare må dreie seg om hard kunnskap. Men det samfunnet vi lever i nå, med økt migrasjon, med enormt store samfunnsutfordringer som presser på økt internasjonalisering, så er det avgjørende at skolen også skjøtter det oppdraget på en god måte. Og en av de tingene som er mest interessant å se internasjonalt, det er at et av de områdene hvor man ser til Norge er for eksempel hvordan vi bruker skolen som en antiradikaliseringsarena. Med andre ord, det er viktig at skolen er god på det, og fordi skolen er ganske god på det i dag, så bruker vi kanskje for lite tid til å snakke om det. Det fjerde tingen, det er at det er heller ikke sånn at på resultater så er alt bekmørkt hele tiden. Altså det er mulig å endre. Etter kunnskapsløftet, som kom da Kristin Clemet var kunnskapsminister, så klarte man å snu for eksempel resultatene i lesing i norsk skole. Det var en stor satsing, ikke primært for at det kostet innmari mye penger, men en stor satsing på bedre metoder for leseopplæring, som klarte å snu nedadgående resultater til at de gikk opp. Nå har de riktig nok stabilisert seg på et for høyt nivå, altså for mange som ikke lærer å lese, men allikevel, utviklingen der har vært positiv. Hva er det som ikke er bra? Og jeg må si bare en ting som jeg ikke kommer til å nevne og bruke mye tid på nå, men som er avgjørende, og det er mobbeproblemet i norsk skole. Men jeg oppfatter at det er kjempeviktig, men det fortjener nesten en egen debatt, så jeg kommer til å holde det litt utenom nå. Det første som ikke er bra nok er at på for mange områder så er resultatene våre for svake. Og bare la meg vise fram bevis A, matematikkresultatene våre. En ting er noe PISA. Altså en ting er når vi sammenligner oss med land vi liker å sammenligne oss med, som vi sier. Men la oss se på hva norske lærere selv sier gjennom sin karaktersetting. I år så fikk altså avgangselevene, 25% av dem fikk karakteren 1 eller 2 i matematikk. Av de som ble trukket ut på eksamen, så var det 42% i 10. klasse som fikk karakteren 1 eller 2 i matematikk. Og det bekrefter altså den trenden vi har sett på matematikk på de internasjonale undersøkelsene. Det er alvorlig.
Og det betyr at vi har et realfagsproblem. Og fortsatt, selv om vi har hatt et godt og viktig løft på lesing, så er det mellom 15-20% som går ut av skolen etter 10 år og har så svake leseferdigheter at de vil ha problemer med å for eksempel ta til seg innholdet i en avis. Så kan de av oss som leser avisene tenke at det kunne vært behagelig av og til, og ikke få med seg alt som står der, men det er altså selvfølgelig et alvorlig samfunnsproblem. Andre jeg mener er et problem, det er at det er økende tegn til strekk i laget. Og jeg mener at vi burde stille spørsmålet, har kunnskapsløftet reelt sett blitt gjennomført i alle norske kommuner? Vi har altså minst 3 måter det er strekk i laget på. For det første så er det strekk i laget innad på den enkelte skolen. Det er altså forskjellene mellom de såkalte svake elevene og de såkalte sterke elevene økte fra 2009 til 2012. Vi ser at vi har en antydning til økende forskjeller mellom skolene. Vi har en stor satsing som forrige regjering har satt i gang, som ikke handlet om tidlig innsats, men handlet om ungdomstrinnene. Og en av de tingene vi ser tegn til der, det er at den ungdomstrinnsatsingen som staten bruker hundrevis av millioner kroner på i året, faktisk kan øke forskjellene mellom skolene. For at noen skoler er i stand til å benytte seg av og ta til seg det skoleutviklingsprogrammet de får, og dermed bli bedre, mens andre skoler klarer det ikke. Ergo blir forskjellene større. Og så ser vi at det er store systematiske forskjeller mellom fylker og kommuner, både på frafall og på resultater. Og så er det ikke imponerende, dette må man alltid huske på når man ser på resultater i skolen, og så har du en kommune som består av 95% akademikere med trygge, solide jobber og tjukt med bøker i bokhylla, så er det ikke noe imponerende i seg selv at resultatene dine er gode. Så derfor må du alltid tenke hva slags bakgrunn, altså hvilken statistisk trommel må du ha dette gjennom, for å sjekke at resultatene ikke bare handler om statistisk selvfølgelighet, men at det faktisk er skolen som har bidratt godt. Vi ser da at for eksempel Oslo-skolen, nesten uansett hvordan man vrir og vender på tallene her, bidrar til mer sosial utjevning til å løfte de svakeste elevene bedre enn de aller, aller fleste andre kommuner klarer. Oslo og Sogn og Fjordane er altså de to fylkene som klarest skiller seg ut når det gjelder skoleresultater. For det tredje så er det for mange som faller fra for tidlig. Og jeg er enig i at vi alt for lenge har sett etter resultat, eller sett etter løsningen på frafall for sent i skoleløpet. Det handler om tidlig innsats, og ikke minst så handler det om hvem er det som underviser på de tidligste trinnene. Jeg tror det har vært en fordom i norsk debatt at det å undervise førsteklassinger, det er jo ganske enkelt, for alle kan jo legge sammen 2 pluss 2. Eller alle som kan lese kan liksom gå inn i en førsteklasse og undervise. Helt feil tenkt. Vi burde ha de beste lærerne våre på de yngste elevene. I norsk skole så har vi tradisjonelt tenkt motsatt. Det fjerde er at jeg mener fortsatt vi har en, la oss kalle det en kompetanseutfordring i norsk skole. Jeg skal komme litt tilbake til det. Av de som underviser i matematikk for eksempel, i grunnskolen så er det 20% sånn omtrent som ikke har noe fordypning i faget. Og for å være en god lærer så må du være en god pedagog. Jeg har møtt det som sannsynligvis er verdens smarteste matematiker. Jeg forsto ingenting av det han sa. Han ville vært en dårlig matematikklærer. Men du blir en bedre lærer hvis du både er pedagog og har den faglige tryggheten. Og derfor er det et problem at for mange lærere i for mange fag ikke har fordypning, og mange blir jo til og med mot sin vilje satt til å undervise fag som de ikke har utdannelse i. Hvis vi skal se litt på de lange linjene i skolepolitikken, og det mener jeg er viktig, for det tross alt så er ikke skolen noe som endrer seg, selv om det føles sånn, så endrer det seg ikke hvert annet år. Så mener jeg det er 3 ting man må være oppmerksom på for å komme fram til en god diagnose. Det første er, jeg skal ikke bruke for mye tid på det, men det første er de valgene vi tok på 70-tallet. For å si det veldig enkelt, der er 1 minutt igjen, ja. Da har jeg ikke kommet til løsningen engang. Det var en halvtimes foredrag, det forstår jeg nå. Ja, nå skal jeg gå veldig kort gjennom. Finland på 70-tallet bygde opp sterke lærerutdanninger, de bygde opp sterke fagmiljøer, og de bygget opp faglæreren. Vi tok i Norge det motsatte valget. Vi fikk et PISA-sjokk på begynnelsen av 2000-tallet, hvor verdens beste skole, som alle trodde at vi hadde, viste seg at den ikke var verdens beste skole. Etter kunnskapsløftet så sto det igjen 2 viktige ting som ikke ble gjort noe med, mener jeg, godt nok av forrige regjering. Det ene var å bygge opp et system for faglig etter- og videreutdanning, og det andre var lærerutdanningen. Hvis vi skal klare å løfte norsk skole, så mener jeg det er 3 hovedspor vi er nødt til å følge. For det første må vi styrke grunnmuren. Det handler om en ny lærerutdanning, en masterutdanning,
som, som vi nå gjennomfører, som andre partier til stede her har vært mot. Det handler om å bygge opp, ikke for å fylle et valgkampløfte, men et fast system for faglig påfyll. Sånn at lærere ikke har det som en slags nådegave hvert tiende år, men noe som man har rett på og krav på. Og det handler om å ha kompetansekrav, altså krav til fordypning. Sette en gullstandard hvor i utgangspunktet burde alle lærere som underviser i alle fag ha fordypning i faget de underviser i. Det andre er at kunnskapspolitikken vår må rette seg mer inn mot de som trenger det mest. Det skal vi gjøre gjennom en ny realfagsstrategi og en lese- og skrivestrategi. Og vi må også ha en revisjon av læreplanene, og vi må ha mer deling i skolen. Det tredje, det er det vanskeligste punktet, og det er bedre skoleutvikling. Og der kommer vi til spørsmålet, hvorfor er det så store forskjeller mellom kommunene? Man kan diskutere opp og ned mente om man er enig eller uenig i alt som skjer i skolepolitikken i denne byen, for eksempel. Men faktum er at Oslo-skolen etter alle solemerker får gode resultater. Det må vi lære av. Hvorfor klarer Oslo-skolen å få gode resultater? Andre kommuner klarer det ikke. Jeg tror ikke det handler om magi. Jeg tror det handler om systematikk, langsiktighet, klare politiske mål og en skolesektor hvor man både rekrutterer godt og er opptatt av å følge opp på resultat. Er det ett ønske jeg skulle hatt i, når vi først har skoledebatt her i hovedstaden, så er det at flere, også utenfor denne byen, burde begynne å bli opptatt av hvorfor Oslo får det til, i stedet for å være opptatt av alle ting som de mener Oslo gjør feil. Takk. Flott, da det Andreas Halse, vær så god. Skulle sagt for at det var et kvarter, ikke 10 minutter, så skal jeg skrive ut lenger tale til inn i det. Det er noen gode analyser som har blitt presentert, så er det jo opp til oss kommunepolitikere å prøve å si noe om hva vi faktisk skal gjøre. Det er jo tross alt vi som stiller til valg i denne valgkampen. Vi vet etter hvert mye om hva som skal til for at elevene lærer mest mulig. Vi vet at elevene lærer mest når de har tydelige læringsmål, som de har god forståelse av hva er, og får gode tilbakemeldinger på arbeidet de gjør. Aller best er det når elevene selv blir flinke til å vurdere sine egne prestasjoner. Så som jeg ser det, så er politikkens oppgave å legge til rette for at dette skjer i skolen. Det betyr å stadig bidra til at lærernes kompetanse er høy, og sørge for at læreren og skolen i størst mulig grad får tid til å konsentrere seg om elevenes læring. Dette er grunnen til at mye av de politiske forslagene vi fremmer, handler om å sikre mer tid til hver enkelt elev. Når vi ønsker flere helsesøstre inn i skolen, er det blant annet for å frita lærere fra oppfølging av elever på områder hvor de ikke har fagkompetanse, og som kanskje kan være ganske tidkrevende. Når vi ønsker å øke basisbeløpet til hver skole, er det blant annet for å frigjøre læreren og skolelederens tid fra administrative oppgaver som tar tida fra undervisningen. Når vi ønsker flere lærere per elev, så er det selvfølgelig fordi vi ønsker mer tid til oppfølging av hver enkelt elev i skolen. Vi vet en god del om hvem som har mest nytte av høy lærertetthet. Det er elevene i de første skoleårene, og det er elevene som har foreldre uten akademisk utdanning. Vi kommer til å sette støtet inn for å nå de elevene som trenger skolen aller mest når vi skal ansette flere lærere i Oslo skolen. Jeg skal bruke litt tid på å si noen ord om noen solide utfordringer som jeg overbeviser at kommer til å prege Oslo skolen i årene fremover, og som vi vil jobbe med hvis vi kommer i byråd. Det første er utfordringen med å rekruttere, følge opp og beholde nye lærere. Oslo skolen skal ansette 500-600 nye lærere hvert eneste år de neste årene, så stor er veksten i elevtallet. Heldigvis har ikke Oslo skolen problemer med rekrutteringen, men vi har et annet stort problem. Av erfaring vet vi at en tredjedel av de nyutdannede lærerne kommer til å slutte innen 3 år. Samtidig vet vi at lærerne har en veldig bratt læringskurve de første årene i jobben. Praksissjokket er velkjent. Ja, vi har faktisk undersøkelser som viser at en gjennomsnittlig lærer etter 5 år er flinkere enn selv de aller beste av de nyutdannede lærerne for å skape læring for elevene sine. Det er altså god grunn til å tro at det viktigste man kan gjøre for kvaliteten i Oslo-skolen de neste 10 årene er å motivere nyutdannede og seniorer til å bli lenger i læreryrket. Det er mye vi kan gjøre for å gjøre de første årene i skolen mer overkommelige. Vi kommer til å jobbe for ordninger med redusert arbeidstid for nyutdannede lærere. De bør slippe ansvar som kontaktlærere og få solid oppbacking og avlastning hvis de møter tunge saker som elever med sosiale problemer. Det viktigste er nok likevel å komme inn i et lærerkollegium som fungerer godt, og raskt bli en del av et fagmiljø, og raskt få oppfølging. Vi satser mye på mentorordningen i Oslo skolen, og har en egen mentorskole for erfarne lærere som vil ha det ansvaret. Alle nye lærere skal få et tilbud om karriereplan, som også gir rett til etter- og videreutdanningstilbud. Vi vil knytte nye lærere til lærerforum som favner flere skoler for å lære av hverandres erfaringer. Og vi bør nok gjøre kursing i hvordan håndtere sosialsaker til en del av grunnopplæringen i Oslo skolen.
så er det et knippe faglige utfordringer som jeg også har lyst til å syne om og hva et nytt byråd bør jobbe med. Vi har en stor utfordring med ordforrådet til mange av elevene våre. Vi vet at særlig blant mange av elevene med minoritetsbakgrunn, så har de tekniske lese- og skriveferdigheter som er helt på nivå med det som er gjennomsnittet i Norge. Ordforrådet deres kan derimot være 30% lavere. Mange av disse elevene sliter med å forstå abstrakte begreper som solidaritet og kjærlighet, eller sliter med å forstå at ord som kan ha dobbelt betydning, som å vite at matte både er et fag du har på skolen og noe du har foran døra hjemme. Jeg er overbevist om at dette er en viktig grunn til at mange elever ikke gjennomfører videregående. Kravet til forståelse øker når man kommer opp i trinnene, da holder det ikke å være teknisk god til å lese. Her er det ingen enkle løsninger. Sannheten er vel at ingen helt har knukket koden. Jeg tror det viktigste er det vi vil gjøre for kvalitet og kompetanse i barnehagen, og ikke minst plass til alle i barnehagen. Tidlig innsats nytter. Vi har en generell utfordring, som Røe Isaksen også var inne på, men at vi ikke lykkes godt nok med realfagsopplæringen. Oslo er dessverre en del av den samme nasjonale trenden. Eksamensresultatene vi nettopp fikk i matte ut fra ungdomsskolen er for eksempel de svakeste vi har hatt på 6 år. Vi har også en ekstra utfordring at mange lærere med realfagskompetanse pensjonerer seg de neste årene. Vi kommer til å legge stor vekt på skolering og utvikling av nye forskningsbaserte strategier for å hjelpe elevene å lære mer. En siste faglig utfordring jeg vil trekke fram handler om spesialundervisningen. Det er fortsatt et problem i Oslo-skolen at vi setter inn de spesialpedagogiske tiltakene for sent i løpet. Vi ønsker å få fortgang i prosessen frem til et vedtak, men egentlig er jeg mest opptatt av å prøve å unngå at vi kommer så langt at vi trenger et vedtak. Det handler om å øke den spesialpedagogiske kompetansen ute på skolene, så flest mulig problemer kan løses tidligst mulig. Dette er også en av grunnene til at vi ønsker flere lærere inn tidlig i skoleløpet. Tidlig innsats nytter. Jeg tror ikke jeg slipper unna denne debatten her uten å si noen ord om tester og kartlegging, en debatt som til stadighet går i Oslo-skolen. Arbeiderpartiet er for kartleggingsprøver i skolen. På sitt beste er de gode verktøy som gir god informasjon om elevene til lærerne, til skolen og til etaten. De gir mulighet til oppfølging og læring på både skoler og lærere, og kan bidra til å gjøre skole bedre. På sitt dårligste er de verktøy som snevrer undervisningen mot bare deler av skolens oppgave, og brukes til å kåre vinnere og tapere i stedet for å skape forståelse. De bør derfor brukes med måte, og de bør ikke få alene for styre vurderingen av hva som er en god skole. Jeg la merke til noe interessant i en kronikk skolebyråden hadde i VG i april, og som er et argument som jeg har sett brukt av både byrådslederen og andre senere. Jeg skriver at bare i år oppdaget man 835 tredjeklassinger som trenger ekstra oppfølging gjennom disse kartleggingsprøvene. For meg er dette her en hårreisende påstand, og viser egentlig en ganske stor forskjell på forståelse av hva vi i Høyre har på denne, om hva disse testene betyr. Selvfølgelig var det ikke sånn at disse 835 lærerne ble oppdaget gjennom, elevene ble oppdaget gjennom disse kartleggingsprøvene. Lærerne visste i all hovedsak om dette. Det er ikke sånn at man plutselig oppdager en mengde elever som ikke kan det de bør. Dyktige lærere som følger opp elevene sine vet selvfølgelig dette lenge før kartleggingsprøven kommer. Hauglie skriver jo egentlig rett ut i dette innlegget at hun ikke har tro på at lærerne kan jobben sin uten denne kartleggingsprøven. Sannheten er at hvis det stemmer, så har vi et alvorlig problem i Oslo-skolen. Vi kan ikke stole på at kartleggingsprøver, 26 i alt, som kommer kanskje hvert andre tredje år, er det som er nøkkelen til å finne ut om elevene har utfordringer. Heldigvis deler jeg ikke denne oppfatningen. Vi har grunn til å ha langt større tillit til lærerstanden enn det. Tillit er et nøkkelord for hva vi vil jobbe med i Oslo-skolen i årene fremover. Vi har solid grunnlag for å si at de skolesystemene som har lykkes best med å utvikle seg, baserer seg på to ting. Solide faglige kvalifikasjoner hos lærerstanden, og tillit til at de bruker denne kompetansen til å gjøre gode faglige vurderinger hos lærerne sine. Nettopp derfor er vi positive til ønsket om å åpne mer for andre løsninger i Oslo-skolen. Det er ikke sikkert at enhver idé som er klekket ut i daten bør bli et pålegg som skal føles på alle skoler. Vi skal være flinke og bevisste på å spre gode eksempler på hva som gir god læring for elevene, men vi skal ikke standardisere undervisningen. Dyktige lærere utfolder seg best når de kan bruke kunnskapen sin til å lage gode pedagogiske løsninger for sine elever. I disse dager legger vi fram et forslag om at Oslo-skolen skal få en egen plan for forskning og utvikling. Og bakgrunnen for det er egentlig at det fremmes en rekke forslag om forsøk i skolen og ting vi skal gjøre i skolen som enten mangler et forskningsmessig fundament eller allerede er godt utforsket. Felles for disse forslagene er at de begge bærer mer preg av politiske ideer om hva som er riktig, en genuin interesse for å utvikle ny kunnskap om pedagogikk og didaktikk. Det er egentlig en litt sånn ulike symbiose der politikere må være spennstige for å få spalteplass, og journalister må ha konflikt for å være interessert. Skolen er lite tjent med dette. Undervisning i skolen ble drevet på grunnlag av etablert kunnskap om hva som skaper best læring for elevene, med vilje til å prøve ut og utvikle nye læringsmetoder basert på et solid faglig fundament. For Oslo-skolen er det en rekke temaer det er interessant å forske mer på.
Hvordan driver man best kompetanseutvikling som fremmer læring? I Oslo-skolen er det satset mye på sentrale kurs der lærere fra forskjellige skoler deltar, mens det nasjonalt nå foregår et stort skoleutviklingsprosjekt i regi av NTNU, der skolene selv skal ansvare for å drive kompetanseutvikling. Ideen er å gi bedre resultater for hele skolen, er at det gir bedre resultater for hele skolen enn at enkellærere kurses. Det er særlig interessant for Oslo-skolen å vite hvordan vi legger opp kursingen av etterutdanningen av lærerne best. Når skoler trenger stadig kunnskap om å skape god klasseledelse, hvordan man best utvikler en god vurderingskultur i skolen, og hvordan man best utvikler og forstår elevenes grunnleggende ferdigheter. På samme måte er det fortsatt mye å lære om betydningen av tilpasset og variert undervisning for motivasjon, og hvordan vurdering for læring kan brukes til å øke motivasjonen hos elevene. Det er ikke en politisk oppgave å bestemme hva som det skal forskes på i skolen, men det er en politisk oppgave å sørge for at de forsøkene som blir gjort er reelle forsøk som har til hensikt å utvide vår kunnskap om hva som skaper god læring. Det bør derfor utarbeides en strategi for forskning og utvikling i skolen, basert på faglig innsats i hva som er de viktigste temaene for å styre og studere i pedagogisk og didaktisk forskning. Dette her er liksom essensen i hvor jeg tror at vi kommer til å ligge, eller hvor vi kommer til å ligge hvis vi vender valget til nå om snaue to uker. Det er en rekke ting vi ikke kommer til å gå inn for i skolen. Vi kommer ikke til å innføre karakterer i barneskolen, flere eksamener i ungdomsskolen eller mer nivådeling. Alt vi foreslår kommer til å være basert på forskning og kunnskap om hva som gir best resultater i skolen. Og så kommer vi til å gjøre én ting til, som jeg mener faktisk er ganske viktig. Vi kommer til å snakke pent om skolen. Det har Oslo-skolen fortjent. Det har norsk skole fortjent, og det er egentlig et prosjekt som jeg håper at alle vil være med på. Flott, da gir jeg ordet til siste innleder, Kristin Vinje. Vær så god. Ja, i den politiske debatten der det utkjempes en kamp om hvem som har de beste løsningene for kunnskapsskolen, så har vi på mange måter kommet ganske langt. Vi har sett en positiv utvikling i de siste årene, men likevel så har vi mange utfordringer. Som sagt her, det er for mange som ikke fullfører og består, og nivået på norske elever kan bli veldig mye bedre når vi sammenligner oss og ser på hva andre land klarer. For meg som ansvarlig skolebyrå så er det tre overordnede mål som gjelder for Oslo-skolen. Og det er at grunnleggende ferdigheter i lesing, skriving og regning skal bli bedre. Det er også at flere elever skal fullføre og bestå, og så er det at elevenes sosiale miljø skal være fritt for mobbing og rasisme. Fordi det er helt vesentlig at et godt miljø er viktig for elevenes læringsmiljø, og det er vi voksne, det er lærere, og det er rektorer og foreldre som har hovedansvaret for å legge til rette for dette. Og alt vi gjør i Oslo-skolen, det skal bidra til at vi når disse målene. Og det betyr ikke at de samme ting skal skje på hver skole og i alle klasserom, men at skolene og lærerne i fellesskap skal ha et ansvar når metoder skal velges. For å forstå hvordan vi jobber i Oslo-skolen, så er det viktig å forstå hvem vi er. Det er 178 skoler, 14 000 ansatte og 85 000 elever. Med røtter fra hele landet og praktisk talt hele verden. Det er 150 nasjonaliteter, med de mulighetene og utfordringene det innebærer. Bare denne høsten så møtte hver fjerde førsteklassing opp første skoledag uten å kunne gått norsk nok til å følge ordinær undervisning. Og halvparten av disse de bærer utfordringen med seg gjennom resten av skoleløpet. Noen av dem har bodd her i generasjoner, mens andre akkurat har kommet hit. Men uansett hvor barna kommer fra, så har vi like høye ambisjoner på vegne av dem alle. Da min eldste sønn begynte på skolen her i Oslo i 1997, var han blant de første seksåringene som startet under Reform 97. Det var første kull med skolestart for seksåringer, og for meg var det et merkelig første møte med skolen. På første skoledag så ble det tydelig formidlet at det ikke skulle læres verken å skrive eller regne det første året. Nå var det nye tider, et flertall på Stortinget med Arbeiderpartiet i bresjen lanserte en reform der barna skulle lekes inn i skolen. I 2001 så fikk vi det berømte PISA-sjokket som ga oss et advarsel om den norske skolen hadde store utfordringer, spesielt i forhold til elevenes læring. Etter noen år med Reform 97 så sto vi igjen med en skole som ikke utmerket seg spesielt, hverken når det gjaldt høy kvalitet på læring eller evne til å utjevne sosiale forskjeller. Kunnskapsminister Kristin Clemet startet arbeidet med Kunnskapsløftet, som ble iverksatt i 2006. Som dere kjenner var en reform på grunnleggende ferdighet som lesing, skriving og regning med vekt på det. Og det skulle også innføres lese- og skriveopplæring fra første trinn samt nasjonalprøver.
I Høyre-styrte Oslo så startet vi allerede i 2004 med lese- og skriveopplæring fra første trinn. Skole har vært viktig for oss helt siden vi overtok byrådsmakten i Oslo for 18 år siden. Vi har hele tiden ført en offensiv skolepolitikk med vekt på at flest mulig skal prestere best mulig. Og det betyr at det legges til rette for at alle skal oppmuntres til å strekke seg for å kunne realisere sine egne muligheter i livet. Og det gir resultater. Oslo-elevene er blant de beste i landet etter årevis med systematisk arbeid for å sikre flest mulig elever grunnleggende ferdigheter. Og det dreier seg om fokus på høyt læringstrykk og grunnleggende ferdigheter. Det dreier seg om tett oppfølging av den enkelte elev, dokumentasjon og kartlegging av hva elevene presterer, og ikke minst åpenhet om resultatene. I tillegg så klarer Oslo-skolen å kompensere for elevenes bakgrunn i høyere grad enn norsk skole for øvrig, og det er jeg kanskje aller mest stolt av. For det betyr at alle i større grad gis den samme muligheten til å lykkes i livet. Vi vil at flere skal fullføre og bestå. Tallet for Oslo er 75%, landssnittet er 70%. Vi har nådd det som var det nasjonale målet til den rød-grønne regjeringen, men vi i Oslo kan ikke si oss fornøyd med dette. Fortsatt har for mange for dårlige grunnleggende ferdigheter, og for mange faller fra. Samtidig vet vi at det er mange flere elever som ønsker å strekke seg langt lenger. For å få til det vi ønsker å oppnå, så dreier det seg også om ansvarliggjøring og ledelse. Oslo-skolen har klart å ansvarliggjøre alle ledd i styringskjeden, helt fra den politiske ledelsen og ut i klasserommet. Jeg opplever at mens Høyre holder stø kurs i skolepolitikken og setter elevenes læring i sentrum, så har Arbeiderpartiet både nasjonalt og her i Oslo stadig behov for å ta oppgjør med egen politikk. Giske gjør det, Anniken Huitfeldt har gjort det, Jette Christensen har gjort det, og Raymond Johansen, som er byrådslederkandidat her i Oslo, han sier at Høyre ødelegger det positive i Oslo-skolen med sin resultatstyring. Hva Oslo Arbeiderparti vil gjøre for å utvikle Oslo-skolen har vært en godt bevart hemmelighet. Det Andreas Halse sier i dag, lysner på det bildet. Men i går så etterlyste Andreas Halse mer kunnskapsbasert politikkutvikling, og det er jeg helt enig at vi skal ha. Men det er jo nettopp det vi legger til grunn i Oslo-skolen. Vi driver ikke med eksperimentering. Vi jobber kunnskapsbasert og systematisk, og det gir gode resultater over tid. Det forundrer meg at et parti som søker makten i landets hovedstad ikke er tydeligere på hva de selv vil for byens nærmere 85 000 elever. For vi har masse kunnskap, vi vet veldig mye, og det burde være mulig å være mer konkret og komme med forslag. Oslo har landets mest motiverte elever sammenlignet med resten av landet. Elevundersøkelsen fra 2014 viser at 91% av elevene trives veldig godt på skolen, og 81% svarer at de er motiverte, og tallet på landsbasis er 77. Jeg må også si at lærerne i Oslo-skolen er flinke, og de er fornøyde. Siste undersøkelser viser at gjennomsnittlig medarbeidertilfredshet på 4,7 mot 4,5 i resten av kommunen. Det er attraktivt å jobbe i Oslo-skolen. Som har blitt nevnt her, vi hadde 32 000 søkere til 1400 stillinger, ca. 22 per stilling. Og vi har også stadig yngre og mer kompetente lærere, og gjennomsnittsalderen er redusert med 5 år i løpet av disse 7 årene, til 42 år. Og det betyr at vi har mange kompetente lærere, og de fleste nyansatte nå, de har kompetanse som adjunkt, adjunkt med opprykk eller lektor. Det er noen som snakker om Oslo-skolen som et testregime, det har også vært nevnt her. Og for å vite om vi er på rett vei, og at elevene lærer det de skal, så mener jeg det er viktig at vi sjekker underveis, og at vi får en mulighet til å fange opp problemene tidlig når de oppstår. I Oslo-skolen så har vi altså 26 sentrale prøver og kartlegginger i løpet av de 13 årene, og 19 av dem er statlige. Og så kommer selvfølgelig lekseprøver, gloseprøver og det skolen og lærerne selv avgjør mengden av, men her har skolene betydelig frihet, og det skal de fortsatt ha. Som var nevnt her, så fanget vi opp 835 tredjeklassinger som lå langt etter i matematikk. Jeg mener de kartleggingsprøvene er viktige for å komme inn og kunne hjelpe disse elevene. Og det er ikke sånn at det er kartleggingsprøvene som er det viktigste. Det aller viktigste det skjer i klasserommet hver dag, men disse prøvene gir oss muligheten til å fange opp elever og være konkret på oppfølging. Prøvene er ikke noe mål, men de er et hjelpemiddel for å sikre elevene faglig utvikling og deres grunnleggende rett til utdanning.
I Oslo så har vi som sagt fått til veldig mye, og jeg mener at landet har mye å lære av Oslo. Og kanskje det aller viktigste, å lære hvordan vi skal hjelpe de aller svakeste. Jeg lurer på hvor kritikernes harme er på vegne av barna som kan gå gjennom skolen uten å få hjelp, og hvorfor ikke disse skoleeierne stilles til veggs. Hvorfor skal all massiv kritikk gå til Oslo som faktisk får til noe? Jeg synes det er et paradoks at det er de skolene som velger å jobbe systematisk og grundig, og som kan dokumentere sitt arbeid, og elevenes faglige og sosiale progresjon, som sitter med bevisbyrden, mens skoler som nærmest styres uten mål og mening, går under radaren. Fremover så vil Oslo Høyre gjøre følgende. Vi ønsker å innføre konkrete ferdighetsmål allerede i barnehagen for å sikre at alle barn behersker norsk godt nok til å følge undervisningen allerede fra første skoledag. Vi vet nemlig det at tidlig innsats hjelper, og vi vet også det at språk er en forutsetning for å henge med i undervisningen. Og vi vil gi elevene fra 1. til 10. trinn flere undervisningstimer, og vi vil fortsette å rekruttere landets beste lærere og personell til Osloskolen, fordi vi vet at læreren er en viktig ressurs. Barn fortjener en best mulig start på livet, og da må de kunne norsk når de begynner på skolen. Og vi er nødt til å fange opp problemene raskt når de eventuelt oppstår. Og det er disse tingene Høyre vil sørge for her i Oslo. Takk for oppmerksomheten.